ser opp på himmelen og ser et sterkt lys. Det kan nesten se ut som solen, men jeg vet at det er en brann. Brannen som er mitt folk. Røyken som stiger opp fra brannen samler seg som tunge skyer rundt hele leiren. Jeg ser sort regn. Nå dekker det bakken i metertykke lag. Det har pågått i flere år. Over meg står en mørk skikkelse i uniform. I hånden holder han et langt sort rep. Hendene mine er bundet med piggtråd, uten muligheter for å rømme. Den gnager inn i huden min, og jeg vet at jeg er merket for livet. Han gliser stort, og jeg ser fryden i øynene hans. I bakgrunnen hører jeg en stemme rope, «Skyt!». Sekundet etter lyder et stort smell. Skikkelsen i uniform snur seg, og går mot der smellet kom fra. Jeg setter meg sakte opp, og ser rundt meg. Overalt ser jeg mennesker løpe rundt. Jeg hører smell, og jeg ser blod. Vi kan ikke rømme, for på alle kanter er det skyhøye murer, piggtråd. Denne krig er ingen krig som kan gi fred. Vi har reist oss og kan se